Da vi I gang igjen med dataprat her på Direkte TV. Vi har kommet fram til program 66, og I dag det mandag 13. februar. Med meg I dag så har jeg faktisk for en av de, jeg tror det ja, muligens om ikke første så andre gang eller noe, så har vi ikke med oss vår faste makker Einar Holten. Han ligger rett ut hjemme under dyna antagelig. Og har meldt frafall fordi han syk, og det er synd, men vi ønsker deg god bedring, Einar, og håper du kommer på beina igjen. Neste uke så vet jeg du har et stort arrangement I Ulsteinvik, et LAN-party, og jeg håper du I hvert fall på beina til det. Nå har du en uke på deg, så tenker jeg det går I orden. Vi prater jo da om teknologi hver mandag her, direkte. Og I og med at vi direkte, så det mulig for dere som ser på å være med I sendingen, bidra med innspill, spørsmål, ris, ros, hva det måtte være. Nå det jo litt vanskelig da, fordi nå skal jeg prøve å gjøre alt her, både være tekniker, programleder, lese det som skrives og prøve å intervjue og alt sammen på en gang. Men vi skal gjøre så godt vi kan. Og dere som med, benytt chatboksen. Logg inn hvis ikke dere har gjort det. Så jeg så heldig å ha med en gjest I dag også. Vi hadde jo en gjest forrige mandag, Jostein fra Rad Crew-podcasten. I dag så har vi med oss en ung kar som heter Jonas Borkrevink, og han grunnlegger av et nettsted som heter My Good Act. Og velkommen, Jonas! Tusen takk! Hyggelig å ha deg med! Ja, takk! Hyggelig å være her. Ja, du har jo på en måte, ja, jeg vet ikke om jeg skal bruke ordet gründer eller grunnlegger, men du har jo da, står jo bak tjenesten My Good Act. Vi skal komme litt, selv ikke bare litt, men komme masse tilbake til hva det Men kanskje aller først, hvem du? Ja, jeg en gutt på 21 år, som har nesten tatt ferdig entreprenørskapsstudiet på BI, en bachelorgrad. Og jeg jobber nå mest med da My Good Act og driften og utviklingen av den tjenesten. Mm. Så jeg veldig opptatt av både innovasjon, entreprenørskap og teknologi, så det mitt oppi mitt felt. Mm. Og hvordan det da å gjøre studier samtidig som du på en måte har laget et produkt som I produksjon? Jeg valgte entreprenørskap på BI på grunn av at jeg ville eller jeg visste at jeg skulle drive med noe eget business, og det har vært veldig greit å knytte opp studiet med virksomheten, så jeg har knyttet opp virksomheten I de forskjellige fagene på skolen, og det har gjort det enklere å drive det, men nå har jeg jo tatt et friår fordi det blir, nå blir det litt for mye å gjøre. Mm. Så nå har jeg et friår til begynnelsen av 2013. Mm. Eller friår jobbår med å jobbe med Magitekt. Mm. Jeg ville tro det det at ikke det bare blir teori, da, at du på en måte får praktisert dette her, og kan se at på en måte studiene I tråd med hvordan du opplever nå I skrittene fremover med Magitekt. Ja, det veldig greit, og jeg liker praksis bedre enn teori, så det veldig bra å få jobbet med det ordentlig. Mm. Det det. Hvordan det med, for de som har da, som kanskje ikke har begynt studien enda, eller for de som I det hele tatt ikke har tenkt studier, men som har en idé og som har en gründer eller en startup I magen, hvilke generelle tips vil du gi til dem? Ja, altså hvis du føler at du må på en måte starte noe eget, eller du har veldig lyst til å starte noe eget, så anbefaler jeg at man tar et studie som tillater at du kan knytte opp det du skal starte I de forskjellige kursene du har.
Og hvis det ikke funker, hvis du må for eksempel jobbe 50% med studier og 50% med din virksomhet, så vil det bli veldig tungt. Så det beste å kunne knytte det. Og et godt tips for meg var jo da å ta entreprenørskap på BI, som var veldig riktig for meg. Er det andre typer studier i Norge som er tilsvarende det BI sitt opplegget har? Ja, du har, nå husker jeg dessverre ikke hva det heter, men du har et i, jeg tror det Buskerud, så en høyskole der, så du kan gå som, jeg tror det heter entreprenørskap det også. Men det mer praksis. På BI så det mer teori vent. Og så har du i tillegg på Markedshøyskolen i Oslo, så har du noe lignende. Er det mange på en måte studiekollegaer som har tilsvarende prosjekter, eller altså prosjekter, reelle prosjekter da, for å kalle det det, ved siden av studiene, sånn, så slik som du har? Det er ikke veldig mange, men det er noen som har, de har startet opp litt smått, og de, det er jo blant annet et fag på, det, på entreprenørskapsstudiet, som går ut på å starte sin egen studentbedrift, eller hvis du har en bedrift fra tidligere, at du skal da jobbe med den. Så de fleste går jo innom å starte en egen bedrift, men de fleste avvikler den. Men det er et par andre som også jobber veldig mye med sine bedrifter som, ja, i klassen. Og så har du da kommet til et, på en måte et valg da, hvor du velger å på en måte sette studiene litt på vent. Og hvorfor kommer det skille? Hva er det som gjør med tjenesten at du må liksom bruke det, gjøre det på full tid? Ja, det er litt morsomt at du spør det egentlig. Jeg trodde at jeg skulle klare å gå hele bachelorstudiet samtidig som jeg drev med arkitekt. Men i høst så var det veldig mye som skjedde, både positivt og negativt. Slik at det ble veldig mye arbeid, både med skole og med MyGedact. Der hvor jeg faktisk måtte ta et valg om jeg ville fokusere mest på studier, eller fokusere mest på MyGedact. Og jeg ville jo fokusere mest på MyGedact. Så da måtte jeg ta et friår. Ja, og du snakket litt om det som skjedde i høst. Vi kan jo gå litt inn på det. Jeg tenker da på for eksempel anerkjennelse. Det fikk du jo i rikt monn i desember. Det gjorde jeg. Da vant jeg jo Wenche Foss ærespris. Og det var jo, det var helt fantastisk. Og det var også en av de tingene som gjorde at jeg bare måtte ta et friår og bare satse fullt. Fordi når du får også en sånn anerkjennelse, så blir det på en måte en føler på en måte at nå må du jobbe enda mer og enda hardere med det du jobber med. Så da, det var veldig riktig da. Og den kom veldig på bra tidspunkt. Ja. Fordi, men hvordan er det, altså, hvem er det som på en måte, altså, Wenche Foss sin ærespris, jeg går for at ikke det er på en måte et mål du har jobbet mot, det er plutselig en telefon du får som kommer som lyn fra klar himmel. Hvordan, fortell litt om det. Ja, det er riktig, det var en, jeg husker det var en fredag, som jeg, da jobbet jeg vel med MyGedact. Og så var det en fyr som ringte meg fra et sted jeg jobber, som sa at jeg hadde noe fra Wenche Foss ærespris som jeg prøvde å få tak i deg. Og så bare, er dette tull? Og så sa han at ja, du har vunnet en pris. Og så, jeg hadde jo aldri hørt om den prisen før, den er ganske ny. Men så ringte jeg opp igjen til han fyren, og han sa at jeg hadde da vunnet den prisen. Og jeg ble veldig overrasket, og jeg trodde fortsatt at det faktisk var fleip. Men det gikk jo opp for meg tvert at det var ekte saker. Ja, for prisen er jo da, altså den begynte jo i, den første prisen ble jo delt ut i 2009, så det er jo som du sier en ny pris. Da var det Trond-Viggo Torgersen og Vi Vil-lekene som fikk en, og så dette her da var jo da enda mens Wenche Foss levde. Ja. Og i 2010 så var det Hege Skøyen og idrettslaget Freestyle IL som fikk den,
Og da så døde jo Wenche Foss nå i fjor våres, var det vel. Og så er det da nå for fjoråret da, denne prisen deles jo ut rundt bursdagen til Wenche Foss, så 5. desember. Var det da du som fikk den for din innsats med My Good Act sammen med Rolf Wesenlund, så det du er jo i et celebert selskap med den prisen. Ja, det ganske morsomt, og Rolf Wesenlund har jo jeg hatt som yndlingsskuespiller når jeg var liten, så det er veldig spesielt å stå der sammen med han. Det er jo ja. Og så har jeg da gjort litt research, og så sier jo da begrunnelsen at nettplattformen er nyetablert og fremdeles i støpeskjeen, men juryen i Wenche Foss ærespris finner så mye sterkt engasjement i denne virksomheten at vi ønsker å gå foran og gi vår støtte og anerkjennelse. Den var fin. Ja. Den kan du gjerne sende til meg, den har ikke jeg. Den skal du få etterpå da. Men hvordan er det, hva har den prisen gjort da for My Good Act? Det har vært noen penger her, 50 000 eller noe sånt nå. Det var, ja. Men det er ikke pengene det var mest positivt for meg og My Good Act. Det var liksom det å få den anerkjennelsen. Og det å på en måte, at man kan på en måte si det videre i prosessen fremover, at man har for eksempel vunnet den prisen. Det hjelper også veldig på å få med nye organisasjoner med på tjenesten. Så det tilfører oss mer seriøsitet da. Mm. Vi blir mer seriøse. Mm. Ja, ikke sant? Så det er veldig bra. Det er en, i så måte en svært viktig anerkjennelse for det arbeidet dere gjør. Og det er jo på en måte, den type anerkjennelse er jo også viktig for dere fremover, vil jeg tro. At flere og flere, på en måte kallet det viktige personer, eller som har et stort talerør utad, kan på en måte reklamere for tjenesten deres da. I Norge, men også i, dere jobber jo utenfor Norge også, men men det vil jeg tro er veldig viktig for dere. Og det var jo sikkert en mye storm i desember etter at dere fikk prisen fra media og andre også. Var det noe interesse fra utlandet, eller var det begrenset til Norge denne prisen? Den var nok begrenset den, altså. Jeg tror ikke jeg fikk noen henvendelser fra utlandet. Mm. Så det er jo mer, og den er jo ganske ny, den prisen også. Så det, ja. Mest i Norge. Så kan vi jo gå litt mer inn på My Good Act da, som er nettstedet. Og ja, jeg går ut fra at ikke du sitter og koder helt alene og er helt alene om prosjektet. Kan kanskje fortelle litt om hvem dere er som står bak MGA. Kan jeg kalle det MGA forresten? Ja, ja. Det kan du gjøre. Ja. Jo, det er en litt morsom historie. Hvis du vil, så kan jeg ta på en måte historien bak tjenesten. Så det begynte jo som en idé når jeg var rundt 15 år. Og da tenkte jeg manglet, jeg følte at jeg manglet et sted der hvor jeg kunne følge med på gode prosjekter og få den informasjonen jeg trengte. Hovedbehovet MyGoodAct prøver å løse, det er jo det når du donere penger til for eksempel UNICEF, så ønsker du ofte å vite hva de pengene blir brukt på, og du ønsker å få oppdatering og informasjon tilbake. Og det følte ikke jeg at jeg fikk når jeg gjorde det når jeg var mindre, og da begynte jeg å knytte det sammen med sosiale nettverk. Så kom jeg med MySpace og Facebook etter hvert, og så jeg da en mulighet for å lage et sånt nettsamfunn, for alle dine gode gjerninger, som øker på en måte kommunikasjonen mellom organisasjoner og bidragsytere. Så det er liksom hovedkonseptet bak My Good Act. Og vi startet, jeg la ut My Good Act-prosjektet som anbud i juni 2010, og da fikk vi anbud fra hele verden, 40-50 anbud, og da valgte vi faktisk en virksomhet i Pakistan. Og de har vi da jobbet med i nå 1,5 år.
Så der det sånn cirka, det fem dedikerte arbeidere som jobber fulltid med Margidekt. Såpass, ja. Så det har jo kostet en del, men og vi faktisk i en ny fase nå, der hvor vi går over til et nytt kontor og litt flere ansatte. Men det veldig gøy å jobbe med dem, og det jo veldig spennende, det veldig internasjonalt. Så, og det veldig morsomt at man klarer å få til noe sånt uten at jeg faktisk har vært i Pakistan. Og vi har heller nesten ikke snakket så mye på telefon heller, eller Skype. Så det har mest gått hjem med chat og e-mail. Så det var det jeg skulle til å lure på. Hvordan kommuniserer man med fem utviklere eller programmerere i Pakistan? Hvis ikke dere bruker kanskje mye Skype og sånne ting. Er dere fornøyd med på en måte det dere kommuniserer i forhold til hva de resultatene dere ser da? Jeg er veldig fornøyd med dem. Men selvfølgelig så er det forskjellig kultur. Og du må være mer, du må være litt mer detaljstyrt når du, spesielt i forhold til Østen. Så der må du styre litt mer hva de gjør, og du må være litt, du må på en måte kontrollere det hele tiden. Men for meg så går det greit, og det jo, jeg synes de veldig dyktige. De får til det meste. Så jeg ser at det en som har kommentert av Mats, som kommenterer, har du ikke glemt det første MGA siden du la ned første av Jonas? Så jeg kan jo si at før 2010 så hadde vi en demo-tjeneste, så da brukte vi ning.com. Det var da på en måte, har du hørt om Ning? Mm-hmm. Ja. Ja. Det jo da et veldig enkelt nettsamfunn som du kan bare modifisere selv veldig enkelt, og så bare funker det på en måte. Mm-hmm. Og den brukte vi litt i starten, og da hadde vi litt forskjellige prosjekter som vi selv satt i gang i Oslo-området. Blant annet kino for Fattighuset og Slimstasjonen i Oslo. Men etter 2010 så har vi bare fokusert da på å kode vår egen plattform. Mm. Ja. Dere har laget en presentasjonsvideo også. Det jo liksom litt av greia, tror jeg. Og vi skal bruke denne timen også litt på å gå litt i dybden her på nettstedet deres. Men ja. vi kan jo se på den videoen først, kanskje? Ja, det gjør vi. Do you want to make a difference? For people who care, sometimes it's hard to know where to start. At mygoodact.com, you can create a profile to support your charity or cause. People from all over the world can see what you're up to and help out. You can build your own network of people, companies, and organizations. You can support other projects and make donations. If you need information or ideas on how to get started, MyGoodAct can help. MyGoodAct.com, a place for people who care. Ja, et sted for folk som bryr seg, det jo liksom en viktig tanke oppi det hele da, en drivkraft kanskje. Kanskje det også med på å gjøre tjenesten ekstra spennende for mange, fordi jeg tenker at skal man starte spesielt en sosial, noe sosialt, noe nytt innenfor sosiale medier i dag, så jo konkurransen steinhard. Ja, det er den. Og jeg har også gått veldig lenge og tenkt på om vi skal ha det som et eget sosialt nettsamfunn, eller om vi da skal kun benytte Facebook sign-in og Twitter sign-in, for eksempel. Men jeg mener, det kan vi kanskje prate mer om etterpå, men jeg mener at Facebook nå på vei ned i Norge, og at man begynner å bli lei av Facebook fordi man har vært der i flere og flere år. Så jeg tror at det greit for andre, og spesielt vår målgruppe, at de får noe også eget som de føler er litt, ja, litt mer separat fra Facebook. At ikke det liksom er en, at ikke det er en add-on på en måte til Facebook. Ja. Vi kunne jo laget en app på Facebook, men
Ja, det blir, men det er jo en diskusjon man kan ha, men jeg tror det er det riktige. My Good Act, jeg måtte jo teste tjenesten, for det, jeg var jo litt nysgjerrig på dette her, og så jo at dette var jo et sted hvor, altså jeg ser ikke helt hvor dere tjener pengene her da, fordi at når jeg donerte penger, så så det ut som det gikk rett til, til mottaker. Kan du si litt om det? Det er helt riktig, så der er vi jo unike i forhold til andre tjenester som kan ligne litt på MyGoodAct i verden. Men det vi tjener penger på nå, vi begynner faktisk fra med 15. februar, det er å fakturere organisasjonene månedlig, slik at de begynner å betale månedlig for bruken av MyGoodAct. Men ja, som du sa, så har jo vi knyttet opp for eksempel UNICEF for sin egen PayPal-konto, som de da knytter opp til MyGoodAct-profilen. Så alle pengene går jo direkte til deres konto, så de får en veldig stor kontroll over pengeoverføringene. Så det liker de veldig godt. Er det på en måte det som må til for å støtte, eller støtte driften og utviklingen av MGA? Det vi får inn nå er ikke det som må til. Vi går i kraftig underskudd hver måned. Men jeg håper etter hvert, kanskje om 6-7 måneder, så har vi også fått inn noen andre inntektsmodeller som går på blant annet bedrifter. Slik at vi skal prøve å føre over disse inntektene til bedrifter og gjøre det mer billigere for organisasjoner og forhåpentligvis gratis i fremtiden. Så det er på en måte planen. Men det er ikke nok enda til å dekke det. Det er det ikke. Vi skal se litt på tjenesten nå, men kan du bare henstille til dere som ser direkte nå. Det er Mats, og det er Nanok, og Ole, og Stian, og Halvar, og Federico, og John, og JJ, og Are Frode, og flere. Og for dere som også ser videoen, men ikke er logget inn på chatten, så logg gjerne inn. Hvis du har spørsmål til Jonas, så har dere mulighet til å skrive spørsmålet, og vil antagelig kunne få svaret direkte fra Jonas. Jeg vet du, ser du følger med på chatten, Jonas, også. Yes. Først til da, eller da er det vel på tide å vise nettstedet mygoodact.com, og etter at man da, det første man må gjøre er jo selvfølgelig å identifisere seg på en eller annen måte og registrere en konto. Så det er jeg liksom over allerede da, når jeg har logget inn her. Og sånn ser siden ut. Det er da forsiden. Og da har vi da på venstre side My Latest Donations, My Latest Fundraiser og My Latest Projects på venstre siden her. Hva er forskjellene, eller hva er på en måte forskjell for eksempel mellom fundraiser og project? Jeg kan fortelle veldig kort. My Good Act er på en måte delt opp i to nå. Den ene er privatpersoner, og den andre er organisasjoner. Privatpersoner kan starte egne lokale prosjekter, men de kan ikke samle inn penger, og det er på grunn av svindelmuligheter. Så har du organisasjoner som kan starte egne prosjekter, og de kan samle inn penger. Og så kan privatpersoner starte egne innsamlinger til organisasjonene på MyGoodAct. Og det er den funksjonen der som de fleste organisasjonene virkelig liker, og de trenger. Så jeg kan starte, hvis det er en organisasjon registrert på MyGoodAct, så kan jeg lage et eller annet tiltak for å samle inn penger for den saken. Så det vil si at jeg kan for eksempel tilby meg å sykle fra Sandefjord til Larvik da, for at folk skal gi til den saken. Ja, det er akkurat det. Det er noen som har gjorde i sommer. Det var en fyr som skulle sykle fra Lindesnes til Nordkapp, tror jeg. Og da syklet han på kreftforeningen, så da startet han en innsamling på MyGoodAct. Men dessverre så var ikke MyGoodAct bra nok til at den kunne bli godt benyttet til det formålet. Akkurat. Ja, da ble kanskje Sandefjord Larvik litt størselig årene, tenker man. Ja. Så hvis jeg skal starte en innsamlingsaksjon, så er det det som da kalles fundraiser, eller?
Det det som kalles fundraisere. Så jeg kan jo fortelle litt når du har det bildet oppe, hvis du vil det. Gjør gjerne det. Dette her jo fortsatt bare en beta, så det jobbes jo veldig mye med utviklingen, og det en del, det en del bugs og ting vi må fikse på. Så etter hvert vil det komme den aktivitetsveggen vi ser her, den i midten. Den vil da bli enda mer forbedret, og du vil også da kunne se aktivitetene spesielt til dine da, venner, det vi kaller companions, og til de organisasjonene du liker. Og så har vi da bare noen enkle funksjoner som du har Start Now oppe. Her på toppen her, ja. Der vi et navigasjonsfelt. Veldig enkelt, bare der du kan starte prosjekt og fundraiser. Og så har vi, kan du se, alle prosjektene, og du får en oversikt over organisasjoner, hvis du trykker på organizations. Skal vi se, jeg må kanskje logge inn, da. Og forsiden her også, den jobber vi med, den skal også endres. Her organisasjoner, ja. Jeg kan faktisk legge ut en link. Vi har en beta-gruppe på Facebook. Det hvor vi søker feedback fra brukere eller testere. Skal vi se, jeg skal bare finne den linken, så kan jeg legge den ut på kommentarfeltet. Yes. Der, nå har jeg lagt ut linken til gruppen på kommentarfeltet. Da kan man bare spørre om å bli med der, så tar jeg og godkjenner dere. Så bra. Her er det et litt panel allerede, ja, som er med og tester. Ja, eller de har vært med, så vi begynner nå veldig snart igjen med å, at de kan komme med tilbakemeldinger. Så det veldig hjelpfullt. Kjempebra. Tilbake til siden din da, Jonas, på organisasjoner. Du har jo da organisasjoner og verified, altså på en måte, hva skal jeg si, hva godt norsk for verified? Verifisert. Ja, ikke sant? Godkjent. Verifisert. Ja. Hvordan det dere verifiserer forresten? Ja, altså det finnes noe som heter innsamlingskontroll i Norge. Og alle de organisasjoner som med der, de vil da bli verifisert på Amagedact. Mens de som ikke med i innsamlingskontroll, de blir ikke verifisert. Og innsamlingskontroll sørger for at minst 65% av pengene man gir til en organisasjon går direkte til formålet. Så det på en måte en, ja, sørger for at organisasjonen ikke svindler, da. Nettopp. Eller sikrer med for mye penger. Bra, og hvilke store organisasjoner dere har fått med dere allerede? Vi har fått med oss, ja, du kan jo se de der. Ser du jo for så vidt her, det jo da en liste med både kjente og mindre kjente navn her. Selvfølgelig Kreftforeningen og UNICEF og CARE, og det mange store organisasjoner her da. Jeg har fått med Amnesty også, kommer veldig snart. Så det blir 10 store organisasjoner som tar oss i bruk fra og med 15. februar, så det 2 dager til. Så har vi noen workshop i morgen og i overmorgen med disse organisasjonene. Så trykker jeg meg da inn på UNICEF sine sider, og da ser jeg da litt informasjon om UNICEF, og så har du da på venstre siden her G-Act-It. Det er å like en organisasjon, så det jeg faktisk har tenkt å bare gjøre noe nytt på dette stedet, slik at alt ikke blir helt vanlig. Og GACT betyr jo good act. Så da mener du at den organisasjonen gjør en god gjerning. Måte tanken bak. Og her behøver ikke jeg være så sparsom, så den kan jeg trykke på. Den kan fordi du bare trykke. UNICEF gjør en bra jobb. De gjør en bra jobb. Og da forsvant den, ja. Så da liker jeg de. Da liker du de. Ja. Og så har jeg da, så ser jeg Raised oppe i hjørnet her. Det da hva UNICEF har samlet inn via MGA, det da. Det riktig. Så det fra da sommer. Og det er helt greit. Hverken jeg eller UNICEF og de andre organisasjonene har markedsført tjenesten noe særlig, fordi den har vært for dårlig. Det er litt for vanskelig å bruke,
og noen småbygg, så det må rettes opp først, og det de meste har vi gjort nå. Mm. Jeg får takke Skottner, da, som mener at vi burde hatt en forening her inne som heter Foreningen for direkte TV-avhengige. Vi har noen få i hvert fall som, som ser oss hver gang, og det er vi jo veldig glad for da. Men i hvert fall, så hvis jeg da inne her på UNICEF sine sider vil starte en innsamling for UNICEF, så trykker jeg på start fundraiser da. Det riktig. Da trykker du på den, ja. Og da, nå skal jeg kanskje ikke gjøre det nå sånn, sette i gang i full fart her, men da, du kan jo fortelle litt om steppene for å da starte en innsamling. Ja, da har du veldig enkelt, da er det bare navn, og så har du target, altså det, den summen du ønsker å prøve å samle opp. Og alt foregår jo i dollar på grunn av, vi ønsker å være internasjonale fra dag 1. Så vekslingsmuligheten må komme litt senere. Så bare peker ut hvor du befinner deg på kartet. Og så... Cirka der. Ja, ja. Og så kan du laste opp bildet hvis du vil det, og skrive en liten beskrivelse. Så er det bare å trykke på submit, og så kommer den opp, og du kommer på fundraiseren, og så kan du se hvor mye som er samlet inn, og det vil være null fra starten, men så kan du da spre linken videre til venner og familie. Har dere noe kontroll her i forhold til de fundraisers som startes, eller er det noe godkjenning først og fremst? Det var det i begynnelsen, men da ble det veldig tungvint for brukerne. Da skjønte de ikke at den måtte godkjennes først, så det har vi fjernet. Så alt godkjennes automatisk, men det er jo en sånn rapporteringsfunksjon, og så vil vi som jobber med Margdekt vil jo gå gjennom siden daglig for å se om det er noen som ikke burde være der, og fjerne dem. Og hvis jeg skal da gå inn her og se hvilke fundraisers som er startet opp, da, hva gjør jeg da? Da trykker du på projects helt øverst. Der ja. Og så nå får du en oversikt over prosjekter, så trykker du på fundraisers til høyre der. Så det er veldig enkelt akkurat nå, men noe som også skal forbedres etter hvert. Og så er det en blå ball, holdt jeg på å si, eller runding, og så er det en grønn. Hva er forskjellen på det da? Det er aktive og ferdigstilte. Så grønn, da er du i mål, eller? Nei, grønn, da har den startet. Det er en pågående, ja. Forbedringspotensial, muligens? Nei, jeg vet ikke. Og så blå er de ferdige, som du kan se om de klarte å samle pengene. Ok, så jeg kan trykke på den, og så kan jeg trykke videre her da, for å se den fundraiseren som er avsluttet. Det kan du. Så er det MC-støtta 2012, og de er da en innsamling for Kreftforeningen. Ja, det er det. Og så har du da også en mulighet for å følge på en måte slik som, det er vel på en måte et must da for alle sosiale tjenester, at du kan følge andre, både organisasjoner, men også andre personer da som er med her. Ja, det er en veldig enkel funksjon foreløpig. Det er det samme GACT. Det er bare at du legger dem inn i en liste på profilen din. Men etter hvert så vil det være sånn at du knyttes mer og mer opp til disse personene og organisasjonene, slik at du får noen meldinger fra dem, og du kan se mer aktiviteter de gjør i din aktivitetsvegg. Så har vi da selve profilen min da, på toppen her, det er liksom en sånn tradisjonell vegg da, hvor jeg ser da hvem personer jeg har lagt til, og hvilke GACTs jeg har lagt, som organisasjoner jeg synes gjør en bra sak da. Og her har dere linket inn et Facebook-kommentarfelt. Ja, det har vi. Og vi har også knyttet opp Facebook-like- og send-knapp. Grunnen til at vi bruker Facebook-kommentarfelt er fordi at vi ikke har ressurser nå til å lage eget. Men det kan nok hende at det kommer etter hvert, at det blir eget. Og så er det jo helt øverst, det er ganske nytt, helt øverst til høyre. På din profil så ser du hvor mye man har donert og reisa selv. Og det er noe noen ikke ønsker å vise, og det er noe noen synes er gøy å vise, og så er det noen som ikke bryr seg.
Så rundt disse vi har gått gjennom med lengre, det var blant annet en suksessfull tjeneste som heter Min Aksjon, tror jeg heter. Det var en innsamling i sommer som heter Nerd Aid på Røde Kors, som han fikk samlet inn 1,3 millioner kroner, tror jeg det var, gjennom en sånn innsamlingsside. Og det vi da så på den innsamlingen var at folk kunne vise hvor mye de ga, hvor mye penger de ga i en sånn liten aktivitetsvegg nedover. Og da så man også at beløpene etter hvert begynte å bli høyere og høyere enn den forrige. Så det er på en måte noe vi har lagt på der for å øke lysten til å bidra enda mer. Men det er også noe man kan fjerne i for eksempel profilsetting, så kan man fjerne det hvis man ikke ønsker å vise seg. Ja, det er veldig lurt, for det, akkurat det med å vise sin giveglede, er vel, der må man vel respektere hva folk syns og mener, og spesielt det å gi store summer for de som er så heldige og er, hva skal jeg si, formuende, de har jo da, veldig mange av de ønsker å gi anonymt, fordi de ønsker å på en måte gi direkte til de sakene de brenner for, og ikke på en måte åpne slusene for alle mulige andre som ønsker å få penger da. Så det er nok en viktig sak å ha der, men for de fleste, i hvert fall veldig mange værmannsen, så kan det jo gå litt sport i å vise at hei, jeg har faktisk vært god i dag. Det er jo en god sak å skryte om det, i stedet for at jeg har vært å trene eller jeg har vært å hatt det og det til middag. Det er det, og det er også noe vi kommer til å ha. Ikke for personer, men for organisasjoner, så kommer vi til å ha topplister over de organisasjoner som har klart å samle inn mest penger på Norge Act. Og det håper vi da vil engasjere dem til å jobbe litt mer med å markedsføre Norge Act og bruke det litt mer aktivt. Så det er noe, ja, det er noe vi ser på. Det var et spørsmål her fra Ole, sånn litt i forhold til utgifter med outsource-utviklinga. Altså, han spør hvor store, men det er ikke sikkert vi trenger å gå inn på tall her, men er det slik at slike tjenester nesten må outsources, for å si det sånn, da blir det for dyrt å gjøre det i Norge? Det er ikke snakk om at jeg kunne gjort det der i Norge. Det hadde blitt flere millioner, vil jeg si. Og forresten, India, det er i Pakistan jeg har mine utviklere. Så, men det er relativt likt, egentlig. Men du spør seg på hvilken tjenester, og altså et sosialt nettverk, det er veldig... Det er mange funksjoner som skal henge sammen, så det er veldig komplekst, mens mindre nettsider og sånne ting kan du få for 5-10 000 kroner. Så kom da på hva du er ute etter. Og det her er jo på en måte, jeg tipper dere har noen whiteboards og noen brainstorming og hva dere kan gjøre med MyGoodAct da, og dere har jo vel på en måte da skapt produkter fra bunnen av, at ikke det er bygd på noe som helst plattform, dere lager deres egen, og hvilke, hvis vi går tilbake til det her da, hvilke tanker har dere om utviklingen her? Er det noe spesielt du kan nevne, eller hvis det er noe som er hemmelig, så må du jo... Ja, du kan røpe det nå, men... Nei, det er ikke noe egentlig hemmelig her. Fordi her ruller vi bare ut oppdateringer nesten ukentlig. Og forbedringer. Det jeg kan si er at vi jobber veldig mye med aktivitetsveggen. At den skal bli mer rettet mot de du følger. Og de du liker. At det skal bli mer sånn... denne personen startet dette prosjektet. Og så mer beskrivelse rundt prosjektet. Og mer, det skal bli mer levende, det skal bli mer aktivitet på siden, og så skal vi også vise hvor mye, det som jeg tror kan bli veldig kult, er å vise hvor mye MyGoodAct samlet har klart å samle opp av penger, for eksempel, og det håper jeg da kan skape litt mer engasjement hos brukere, så det jobbes også med, og så er det en del sikkerhetsting og cross-browser problemer og sånne ting. Som jeg jobber med. Har dere vurdert sånn som API-er, at man kan liksom trekke informasjon ut fra MyGoodAct, at jeg har gitt så mye på MyGoodAct, det burde du også gjøre?
Det ligger i boka. Den skal begynnes, tenker i mai. Så da vil man få på en måte ulike iframe-funksjoner som man kan legge på blogger og nettsider og sånne ting. Så det tenker vi på. Bra. Still spørsmål dere som lurer på noe. Nå har dere muligheten til å spørre Jonas direkte her. Hva enn det måtte være innenfor My Good Act da, eller kanskje entreprenørskap generelt. Har du tenkt noen gang at det du driver med er for svært, altså en sosial nettjeneste som handler om å være god? Har du tenkt på det at det er liksom, det er en kjempehøyde her å ta? Ja. Nå har jeg jobbet, altså hadde noen sagt til meg hvor mye arbeid og hvor mye jeg måtte jobbe med dette her, så hadde jeg nok blitt litt oppgitt kanskje når jeg begynte. Men det er på en måte, det er veldig gøy å jobbe med, og det, jeg mener at dette her er fullt mulig, det å lage den tjenesten, og vi har snart kommet med en full versjon, og vi har organisasjoner i Norge som ønsker å benytte tjenesten, fordi det er da et behov for denne tjenesten. Så det eneste nå er jo bare å få inntektene til å gå opp med utgiftene, og prøve seg på noen andre land, hvis man får til det. Bra. Ole spør her om dere har planer om å utvikle apps for mobiler, og sikkert iPads, og være både på iTunes og Android Market. Det har vi veldig store planer for, så det håper jeg kommer til høsten 2012. Men alt avhenger jo av pengene vi får inn, og inntekten og sponsormidler og eventuelle investeringer. Så det er Federico spør et ganske direkte spørsmål her. Vi har ikke noe filter her, så vi spør det meste. Ja. Hvor høyt setter du My Good Act? Hadde du gått til en annen jobb bare for penger? Altså, jeg har også en annen jobb, og jeg er sosial mediekonsulent for en del bedrifter. Og jeg driver også og utvikler enkle WordPress-sider for ulike bedrifter. Og det tjener jeg ganske greit på, men jeg jobber mest med My Good Act, og det er der tiden min går. Og jeg kunne jo selvfølgelig ha kunnet fokusert på det andre jeg gjør, for å tjene mer penger, eller fått meg en annen jobb. Men My Good Act har på en måte ligget i meg siden jeg var rundt 15 år. Så det er noe jeg har tenkt på veldig lenge, og det blir på en måte et oppdrag å få dette her opp og stå og bli bærekraftig. Jeg satser veldig mye på My Good Act, fordi det er noe jeg brenner for. Og jeg må få til. Så. Ja, du sier 15 år, og da det vil si at vi er tilbake der hvor egentlig Facebook sin startgrop. Så det var kanskje på en måte samtidig med at før man på en måte ante hvor stort sosiale medier kom til å bli da? Ja, jeg mener jo at jeg husker at jeg satt i en stol foran PC-en, da var det foran MySpace, også da jeg fikk en slik tanke, og jeg så for meg at dette måtte jeg bare få til å gjøre, at dette kunne virkelig bli brukt og benyttet av mange, og fått løst et kommunikasjonsproblem, spesielt blant unge, og den målgruppen er jo unge, engasjerte mennesker som vi prøver å nå. Still spørsmål dere som har et spørsmål på hjertet, kan jeg bare passe på å si også da, at for dere som ikke er logget på, så må dere altså logge på i den boksen under videoen. Bare skriv inn nikket dere, så trykk koble til, så vi vil kunne se hva dere skriver. Det er en som har meldt seg inn i beta-gruppen, så jeg bare poster linken her. Så bra. Da har vi fått respons på det allerede. Bra, der sendte du linken til de som ser på. Hvilke
Hvis du tenker de store drømmene her da, med My Good ja. Act, hvor ser du hvor dette kan, holdt på å si, ikke ende, men hvor det kan, hvor langt det kan bære, dette prosjektet? Altså, jeg har veldig høye mål, mm-hmm. Og det har jeg alltid hatt, så det er på en måte... Alle gründere har det. Ja, ikke sant? Så jeg mener jo, eller når jeg startet i 2009, så mente jeg vel at vi skulle bli verdens største hjelpeportal innen 2015. Så da har jeg 3 år igjen, så vi får se hvordan det går. Mm. Er det... Men, ja. Ja, unnskyld. Men nå fokuserer jeg mest på Norge og få dette her opp og stå og bli økonomisk bærekraftig. Så vi har jo ingen, slik man for eksempel kan få litt lettere i USA enn i Norge, det er jo de vanvittige investeringene i IT og i, ja, i IT-industrien generelt. Og det har jo ikke vi mulighet til her. Mm. Så ja. Så det blir, man må skaffe inntekter for å få dette bærekraftig. Mm. Men, det blir litt annet. Ja. Jeg tenker veldig på det med disse tjenestene som virkelig slår an og går med rakettfart. Det har vi jo sett da på en del suksesser, sånn Twitter for eksempel, da, som liksom har hatt en enkel tjeneste, og plutselig så skyter de fart. Nå er det vel Pinterest som er det nye som liksom mange snakker om. Og tenker du noe på hvordan du klarer da veksten i forhold til infrastruktur og investering da, for å på en måte holde sidene oppe og responsive og så videre? Ja, altså nå har ikke vi hatt det problemet med vekst. Sånn vanvittig vekst ennå, men det er jo noe som kan komme, og da blir det jo, da er det rett og slett bare, da må vi bare få ta opp lån om vi må det, men altså vokser det kraftig, så er jeg helt sikker på at vi vil få hjelp andre steder også. Mm. Så det er noe vi bare må vurdere fremover. Mm. Ole spør hvordan du ser på utfordringen med markedsføring som startup hvis man ikke har mye ressurser? Det er jo et veldig godt spørsmål, fordi det er jo vanskelig. Man kan jo få, jeg har jo prøvd å få en del media oppmerksomhet rundt det, blant annet ulike aviser. Jeg har vært nevnt i ganske mange aviser i Norge. Men det gir jo ikke noen langvarig effekt. Så her... Det vi gjør nå, det er å gå i litt tettere samarbeid med organisasjonene, og få de til å også benytte oss, men også henvise til tjenesten, når for eksempel folk ønsker å starte innsamling til de ulike organisasjonene. Så det blir jo gratis markedsføring, som vi må prøve å benytte oss av, og word of mouth. Ja. Og selvfølgelig med typisk Wenche Foss sin ærespris da, som dere fikk før jul, så hjalp det jo veldig i Norge, i hvert fall på pressen og sånne ting. Jeg er jo da litt interessert å skrive om det. Merker sikkert en boost da. Så er det på en måte å holde interessen oppe. Men har dere merket noe interesse enda fra utlandet, eller har dere gjort noe stunt i utlandet? Vi har ikke gjort noe stunt i utlandet, men vi har, altså i Pakistan, så har jo vi merket en del interesse, og en del brukere derfra har begynt å registrere seg. Yes. Så vi ønsker jo å få dette ned til Pakistan i, jeg tror rundt 2014. Fordi det er, Pakistan er, jeg fikk høre at det er det 6. landet i verden som gir mest til veldedighet og sosiale prosjekter. Virkelig? Wow! Det er det, så da må vi prøve på det, og det tror jeg også utviklerne vil like veldig godt, at vi også er til stede i deres land. Mm. Ja. Interessant. Ja. Siden er jo My Good Act er jo nå i beta, og har dere noe milestone i forhold til når på en måte produktet skal, ja, ferdig blir det vel aldri, fordi dette er jo liksom sikkert noe som kan utvikles hele tiden, men i hvert fall at det kommer ut av beta, for i hvert fall foreløpig så bærer jo siden litt preget at det testes litt her da.
Det gjør det, men det der vil nok bli fjernet I morgen eller på okay. onsdag. Ja. Så ja, du ser Strømmestiftelsen har jo begynt å lage noen prosjekter nå for å teste det ut. Mm. Ja, du ser det der. Men vi lanserer på operan den 20. mars, da relanserer vi My Good Act. Det en konferanse som heter Partnership for Change. Og fra den dagen så vi kunne lansert fullversjonen og sagt at dette her fullversjonen, men jeg føler fortsatt ikke at det fullversjon, så da lanserer vi Beta Plus. Mm-hmm. Så får vi håpe at vi kan si at vi har fullversjonen i høst 2012, kanskje. Men det jo noe som du sier må utvikles hele tiden, så vi har masse funksjoner som ligger og venter. Ja, så det bare egentlig hva jeg føler, om den bra eller ikke. Ja. 20. mars, ja, det litt over en måned til. Hva kan du si litt om denne konferansen i Operahuset? Ja, det en to-dagers konferanse av Partnership for Change. Det et prosjekt, blir nå en stiftelse, som startet opp i fjor, der hvor de har da en årlig konferanse, der hvor de fremhever ulike kategorier hvert år. Og i år så det da Women Empowerment. Så det skal visst komme en del kvinnelige fredsprisvinnere, og så skal det komme en del andre foredragsholdere. Så de holder da foredrag på rundt 10-15 minutter, og så skal det på en måte engasjere de som deltar. Og det litt sånn TED-inspirert. Ah ja, kult. Mm. Ja. Mats her sier at dere kan jo gjøre liksom Google, bare la det være beta i årevis. Det liksom litt sånn utskylding da. Åja, det noe du mangler, ja, men du skjønner vi i beta, så det kommer. Jeg liker det. Ja. Man kan godt, ja. Ja, vi avrunder 22.30, så det 5-6 minutter til, så for de som har noe på hjertet mens Jonas med oss her, så benytt sjansen nå til å stille spørsmål. Jeg synes vi har dekket mye spennende med tjenesten deres, så det jo spennende å se hvordan dette med sosiale medier jo igjen, da, det liksom, det veldig hardt å på en måte bli go viral, you know. Mm, mm. Plutselig så sier det bare bang, og så får tjenesten en global interesse, og så når folk begynner å retweete og bruker nå både de etablerte tjenestene som Google Plus Google Plus vel på vei til noe, og Facebook også bruker dette jungeltelegrafen til å fortelle om My Good Act. Det jo på en måte en nobel idé da, det å kunne gjøre en god handling fremfor alt annet som sosiale medier brukes til i dag. Fordi jeg vet jo bare selv at jeg har jo da registrert meg, og da kostet jo på en måte My Good Act meg noen penger ganske umiddelbart, men det var jo ikke dere jeg ga penger, jeg ga jo penger til da kreftforeningen i dette tilfellet da. Men det jo på en måte den følelsen av på en måte at du kan velge å være god og gjøre noe godt en gang iblant, om ikke hele tiden i hvert fall. Mm. Det det. Og jeg kan jo bare si rundt altså det jeg tenker rundt Facebook og egentlig der hvor vi befinner oss i dag. Vi har blitt veldig bortskjemte med veldig gode tjenester og også gratis tjenester. Så det blir jo mer og mer vanskelig å komme inn på et slikt marked, tror jeg. Nå ser jeg at Are Frode spør om noe TV-aksjonssamarbeid. Og det skal jeg faktisk på møte med dem i morgen. Så Oi. Vi får se hva som skjer der. Så det jo noe jeg jobber veldig mye med. Og prøver å få til noe morsomt med dem. Så spør Ole, hvilke teknologier ligger bak My Good Act? Og det ganske mye rart. Sånn som det ja, du har POP, du har det vanlige MySQL, og så har du Java, JavaScript, og
Ja, det meste, og jeg ikke så veldig god peiling på det, men det en del ulike skrift man benytter der. Bra. Du, jeg ser du jo så flink selv å følge med på chatboksen at jeg trenger jo, kan jo nesten lene meg tilbake her. Det kan jeg gjøre. Ja, bare spørre. Ja, det noe mer å nevne? MGA er jo da først og fremst en plattform for giveglede. Det må jo være fokuset. At dette er jo ikke noe som skal konkurrere med Facebook eller Google+. Det er ikke en sosial tjeneste i den forstand. Det er det ikke. Så vi skal aldri konkurrere med Facebook eller med Google+, fordi det er ikke vår målgruppe. Vår målgruppe er å engasjere unge mennesker til å ta del i gode handlinger, og til å også se ulike problemer som man har rundt omkring på jorda, og på en måte være da et supplement til alle de ulike tjenestene som allerede finnes. Ja, så vi prøver ikke å ta på en måte brukere fra Facebook. Det gjør vi ikke. Bra. Og så får vi da tro, nå er jo dette blir jo da et opptak som vi også legger ut på sidene våre og på, ja, på selvfølgelig på direkte.tv, men også på våre Google Plus-sider og på Facebook-sidene våre, og også på iTunes, i hvert fall igjen lyd. Podcast, så er vi tilgjengelige der, så får vi håpe at det kan i hvert fall få opp interessen for noen og tenke at i dag skal jeg være god, og jeg håper jo alle som ser på her kan registrere en konto og kikke på sidene deres og klikke litt rundt og se om kanskje dere kan bli inspirert til å lage kanskje en fundraiser av en innsamlingsaksjon for noe som man tror på. For det er jo på en måte ikke, man skal jo ikke gi til My Good Act, man gir til en organisasjon som allerede er etablert og som allerede man på en måte har et hjerte til fra før da. Men det gjøres da i en portal og på ett sted. Og jeg synes du sa det bra i starten at dette er da et sted hvor du faktisk kan være i dialog med de du gir til. Og det er jo viktig at de som får penger også er der og er sosiale tilbake og kan faktisk på en måte vise hva pengene faktisk går til. Da. Jeg ser at en som sier, men dere kan likevel integrere Facebook, og det har vi jo gjort litt. Så det er noe vi kommer til å gjøre mer fremover. Muligens ny slogan her foreslått av LOI. Google, do no evil, blir MGA, do good every day. Men dere har et ord som altså sier a place for people who care, og det er jo vel så bra, kanskje. Det har vi. Så vi har også en visjon som er, ja, den lagde vi i høst. Det er jo da, jeg kan jo kopiere den, men det er Unite Initiators and Contributors in a fun and easy way that inspires people to make a better world. Det er på en måte vår lille visjon. Poste den der, ja. Ja, kjempebra. Bra, men da skal vi ikke dra det lenger nå. Først og fremst takk for at du tok deg tid til å være med her på Direkte TV, og det er jo spennende å se utviklingen. Dette her er jo bare starten, så når dere er giganter i fremtiden, så kan vi vise at her, vi var tidlig på ballen her. ja, la oss håpe det. Men først og fremst er det viktig, altså saken, at hvis My Good Act kan være stedet hvor folk inspireres til å gi noe mer penger, jeg vet vi er ganske flinke i Norge generelt, men hvis det kan være stedet som bidrar til at folk gir enda mer penger til de sakene og prosjektene som trenger midler rundt om i verden, så må det uansett være en bra ting. Det er det vi håper på. Men da ønsker jeg deg lykke til med prosjektet videre, Jonas, og kanskje vi kan ta en liten oppsummering eller en ny prat om et år eller så, om dette har utviklet seg i riktig retning. Det kan vi gjerne gjøre, og tusen takk for at jeg fikk lov til å prate her. Bare hyggelig. Ha det bra da. Yes, ha det bra.
Og da vi ved veis ende i dag med program 66, og nå vi faktisk ikke tilbake neste mandag, fordi det høstferie. Jeg tror det høstferie rundt om i hele Norge. I hvert fall så skal vi ta høstferie her i Dataprat. Men vi da tilbake mandag etter det, så det blir vel da siste mandagen i februar hvor vi tilbake igjen. Så følg med oss da, og for dere som ser på oss direkte, hjertelig takk for deltagelsen. Og så snakkes vi da rett over vinterferien. Hvis jeg sa høstferie, så beklager jeg det, Federico. Vinterferien det jo selvfølgelig. Og da det jo da LAN-party i Ulsteinvik blant annet, hvor vår faste makker Einar Holten antagelig på beina igjen til å være med og arrangere det. Ok, ja da. Ikke høstferie, men vinterferie. Jeg vet det. Takk for nå. Ha det bra. We'll be right back.